Innvendig en custom-sjef utenfra tester to bunny, tre frasse. Frasse skyter til T9 svingen foran to bunny. Med der som tredje sten custom-sjef. Her kommer de rundt den første svingen der. Nummer fire, Kong Dudam er med som fjerde. Foran sju, Bornin Bergen, seks, Sjødesyng, åtte, Klinger. Det er Frasse som er i teten her opp til første passering. Her kommer nummer en custom-sjef. Opp til 500 meter kommer de to. En 500 meter på 1,12. Med tre Frasse under press av nummer en custom-sjef. I rygg på lederen sitter to Bunny. Vi har deretter fire Kong Dudam i annen utvendig foran sju Bornin Bergen. Liten luke ned til seks Sjødesyng, åtte Klinger. På den bortre langsiden med nummer tre, Frasse Jørgen Eriksson i front har på sin utside Henry Rorgemons nummer en custom-sjef. Mer Rorgemon i annen utvendig i form av nummer fire, Kong Dudam. I rygg på lederen sitter nummer to, Bunny. Deretter seks, Sjødesyng, i tredje utvendig Bornin Bergen. Deretter følger åtte Klinger. Fram til 1000 meter er tempo dempet en. 1000 meter som går på 1,15 litt i underkant. Her kommer angrepet fra nummer fire, Kong Dudam, 1000 meter igjen til mål. Kong Dudam runder fram til ledende nummer tre, Frasse. To bunny i rygget på lederen. Straks er det en runde igjen av Habibs minneløp, han utvendig seks, Sjødesyng. Opp som femte, nummer åtte Klinger, som sjette, sju Bornin Bergen. Helt slutt for en custom-sjef-runden fra mål. 1200 meter på et 16,5. Leder gjør nummer tre Frasse nå ut mot den siste langsiden. Frasse med nummer fire, Kong Dudam på utsiden. Jan utvendig seks, Sjødesyng. I rygg på lederen sitter nummer to, Bunny. Åtte Klinger, fireåringen i tredje utvendig har på sin innside igjen. Og nummer sju, Bornin Bergen. På vei opp mot den siste svingen. Tre Frasse har tatt imot mye juling underveis. Her kommer de angrep gjennom den siste svingen. Da forsøker seks Sjødesyng mellom hester nummer åtte Klinger. Tre Frasse leder her i utgangen av svingen foran Kong Dudam. Seks Sjødesyng i rygg på lederen, to bunny foran Bornin Bergen og Klinger. Inn på oppløpet kommer de. Her kommer angrepet fra nummer to bunny. Inn her Kong Dudam, Frasse, her kommer bunny. Bunny dukker opp via open stretch. Tom Erik Solberg, Playboy Mansion, bunny!